Hei, velkommen til denne instruksjonsvideoen. I dag skal vi se på hvordan vi kan lage en egen bruker på våre nye kurssider. Først går du inn på kurs.dfs.no, og så kommer du hit. For å lage en ny bruker, trykker du deg opp på login, videre på registrer deg, og så fyller du inn informasjonen her. Så begynner du først med brukernavnet. Deretter lager du et passord som må bestå av minst en stor bokstav, små bokstaver og tall. For eksempel sånn som det der. Videre så fyller du inn mailadressen du ønsker å bruke. Og så gjør du det på nytt. Skriver inn navnet ditt. Så kan du velge om du fyller inn sted, eller så må du også fylle inn skytteriden din sånn. Når du har gjort det, så trykker du lag ny brukerkonto, og så vil du da bli sendt en adress. Sendt en e-post til denne adressen som du har registrert deg på. Og du må da finne den mailen og trykke da på den bekreftelseslenka som du får opp. Og da har jeg da mailinboxen her. Da har jeg fått mail, og da er det da å trykke på den der. Og da er jeg da inne og ser, og da står navnet mitt der oppe. Det var sånn du lager et egen bruker på e-kurssidene til Det frie skyttervesten. Lykke til!